Jeg ønsker, respekt. Jeg respekterer. Onsdag 25. oktober ble det full krangel ved frigjøringsmonumentet i Kirkenes. 79 år etter at sovjetiske styrker frigjorde Øst-Finnmark under 2. verdenskrig, var det duket for markering. I forkant hadde flere oppfordret russiske myndigheter til ikke å delta, skriver NRK. Generalkonsul i Kirkenes Nikolai Konygin trosset dette og valgte å legge ned to russiske kranser. Disse la natt på til over Sør-Varanger kommunes egen krans, som ble lagt ned av ordfører Magnus Mæland. Uaktuelt. Deretter forlot han stedet på tross av oppfordringer om å flytte dem, og uten å svare på NRKs spørsmål. Mæland velger så å flytte de russiske kransene, men det er ikke over enda. Man skal ha respekt for at Sør-Varanger kommune har lagt ned en offisiell krans. En russisk kvinne kommer og flytter de tilbake, over den fra kommunen. Ja, det gjør vi også. Minne til folk. Ja, det gjør jeg også. Sovjet, Sovjet. Ja, vi har hatt en krans i deres minne. Det skal ikke dekkes over. Den norske kransen ble til slutt liggende, mens de russiske kransene skal ha forsvunnet i løpet av onsdagskvelden, ifølge kilder Dagbladet har snakket med. Det er foreløpig usikkert hvor de er blitt av.